Vi er forvist til skammekroken. Hva drikker du for noe? Whisky. Siden du har sett ned på TV, kanskje du river i en sånn til meg også? Fordi du har vært på TV? Ja. Du er en prinsesse. Jeg bare overnatta borte, rett og slett. Overnatta borte? Men jeg må gå, jeg. Må du det? Ja. Hjem til den unge kjæresten din? Den er vel snart russ? Mamma. Men var hun jenta? Var flott, hva? Ja, hun var veldig flott. Veldig pen. Kanskje litt ung. Det er det nå for tiden. Jappa! Ja, det er deg. Mamma min, som en skikkelig fan av deg. Fan? Hun liker deg, da. Hva, fan har jeg vel aldri sagt vel? Kunst, det betyr å kunne! Ja, ja, ja. Du må suge, du må ikke blåse. Hvordan var han da? Veldig omtenksom. Har ikke du noen venner på din egen alder så du kan henge litt rundt med? Idiot! Jeppe! Nazi-pitt. Du blir jo kåt av hva som helst, du.